Du har spøkelse, har du ikke det hjemme? Nei, ikke hjemme hos meg nå. Ikke hjemme hos deg? Nei, ikke der jeg bor nå. Jeg bodde ved siden av Frelse Skravlund før. Der hadde jeg en fyr. Vi var tre som bodde der, men hun ene kjente det veldig. Mm. Og hun som hadde bodd der før også. Hadde kjent denne personen som sto der. Og han fikk jeg skikkelig hodepinne. Ja. Og det var helt sånn merkelig, for jeg så han så innmari klart for meg. Og jeg gikk inn på kjøkkenet, og det var egentlig ulovlig å bo der. Det var sånn kjeller, ja. Så ut som et sånn kloster på en måte. Helt sånn hvite vegger med svarte bjelker. Det var veldig fint der. Ja. Men det var jo helt tett, altså det var ikke noe utgang. Det var jo omtrent ikke noen nødutgang der nede en gang. Hadde vi brent ned, så hadde vi blitt borte. Men hver gang jeg gikk inn på det kjøkkenet, så var det akkurat som om noen... At jeg fikk en sånn vind i ansiktet mitt. Ja. Og det var jo strengt tatt ikke mulig der nede. Og jeg sto liksom hele tiden og prøvde å finne liksom hvor kommer dette trekken fra, det var liksom ingen sted. Men han kunne jeg snakke til. Og så sa jeg, nå har du vært her lenge nok, nå ble jeg sliten, for jeg har vondt i hodet, nå må du gå. Og da forsvant det med en gang. Men da sa det høyt. Bare sånn, dette er ikke noe hyggelig. Nå kjenner jeg at du er her, liksom. Mm. Og det var jo helt weird. Jeg har jo ikke noe forhold til at det er andre ting der. Men jeg visste at det å si det høyt gjorde noe med det. Så da tenkte jeg, da bruker jeg det. Ja. Og han jeg var sammen med den gangen også, opplevde jo, for det var et rom bak kjøkkenet. Og vi hadde akkurat flyttet inn, så han visste ikke hvor lyset var, for lyset var utenfor kjøkkenet, så han var inne og skulle låne en føner eller noen kammer eller noe sånt. Og så hører han plutselig venninne vår ligge og snorke og sove i sengen, så han bare, er du hjemme? Og så er det ingen som svarer, og så får han helt sånn, at det bare chills over hele kroppen, så løper han ut, og da kjenner han noen som prøver å ta tak i armen hans. Nei. Og da forklarte jeg det, eller sa jeg det til han når han kom hjem. Akkurat det området vi snakker om i realisten nå, når vi prater litt om, for der også opplever jeg ganske mye rart. Mm. Og jeg vet hun som bodde der sjekket jo ut, for jeg hadde en sånn følelse av Øyvind eller Eivind, og hun hadde også en følelse av liksom, de navnene der da. Så for seg en liksom, stor mann og med sånn klokke og liksom. Ja. Så det hadde vist vært en sånn, ikke potetkjeller, men en sånn fattigkasse, eller det hadde vært et eller annet sånn der nede, som han liksom hadde hatt styring for. Sjekket hun da, for hun gikk ned på byantikvaren for å sjekke ut. Så dere fant ut da? Så fant ut at det var en som hadde jobbet der og vært liksom en sånn. Og det var jo en transseksuell og to homser som bodde der, så det var jo mye energier som sikkert han syntes var litt vanskelig da. Eller at han ikke syntes at vi var det kuleste i hele verden. Så vi måtte jobbe litt med den energien da, for å vise at vi var hyggelige folk og masse greier hver gang vi hadde fest og sånn, så var det bare helt ville ting og klær vi flyttet på og ting var liksom gjort om på. Så det var rart. Men jeg har alltid bare tenkt sånn, ja, så gøy. Gøy at jeg får lov til å oppleve sånne ting. Å oppleve det, ja. Så det var ikke truende for deg? Nei, bare hodepinne. Ja. Ja. Men nå kan jeg liksom være på steder hvor folk sier, her går det en folk, eller jeg kjenner sånn her. Jeg var i Halden på Allsang på Grensen, for eksempel. Og da hørte jeg sånn, jeg hørte så masse lyder fra liksom, den tiden, og det var kjemperart, og det ble veldig mye støy. Ja. Men så bare liksom, klarte jeg å roe meg helt ned på det, så tenkte jeg sånn, det her er fint. Og så begynte jeg å høre det som fine lyder. Ja. Menneskepraten og liksom den lyden som var der, som var bare veldig fint, var veldig, egentlig bare veldig fint. Jeg følte at jeg fikk lov å oppleve å være der når det ble brukt på en eller annen rar måte. Bare sette meg inn i den situasjonen, hvordan var det å leve da? Det var jo en forferdelig skitten tid, jeg hater jo skittende ting. Så det er det eneste jeg tenkte på med renaissance. Oh my god, de var så skittende, tenk om sex med de folkene. Så det er det jeg henger meg mest om, det jeg ser så Braveheart og sånn. Kysser de hverandre, tenker jeg. Oh my god. Skitten og skjegget og underlivslukt av dere. Ja, jeg var helt nøya da, men det var liksom fint. Og der ble det en sånn fin greie. Jeg tenkte, det var sikkert helt annerledes der da. Mm.